Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og vi er tilbake med nok en boks med gross mat, for å være helt ærlig. Hvis dere ikke har fått med dere videoen der vi lagde hamburgere, prøvde å lage hamburgere, så kan dere se den ved linken under her. I dag så skal vi lage sushi da. Vi håper at det går bedre. Men først så må vi se om det er noe vi skal klippe ut her, fordi at det var det forrige gang. Jeg føler at denne videoen allerede starter bedre enn forrige. Pia, se så mange der. Å nei! Det var jo det som ødela på vårt forrige gang. Vi har like mye stash her å bruke nå som forrige gang. Du kan ikke legge bort esken, for det er det vi trenger. Det er også med en sånn bit med lakris eller noe sånt, som jeg tror vi skal kjevle ut eller et eller annet. Nummer 1. Da skal vi ta blå posen, altså den store posen, oppi den her. Det her er den som du tar vann med, og det er jo litt genialt. Ok, da tar vi det blå pulveret, eller pulveret her. Det er sikkert risen, tror du ikke? Jo, jeg tror det. Så hvis du blander, så skal jeg ta oppi vannet, for det skal nå blandes til det blir riskonsistens da. Riskonsistens, ok. I'm gonna need mer vann. Det lukta faktisk bedre av det her. Yay! Vi fikk det nå! Woohoo! Da er det den gule etterpå. Jeg tror det at den her har noe helt riktig konsistens. Ja, det tror jeg også. Ris! Ding, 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 ding. Nå skal vi ha den gule. Håper vi. Hva skal det liksom være da? Det her skal bli en sånn gul stripe som det. Så da må vi bare ta opp i vann. Så fort du har tatt opp i vannet, så begynner du å skifte farge. Jeg vet ikke hva det her skal liksom være, men jeg må ha mer vann. Eller kanskje litt mye? Ja, det ble alt for mye. Åh, ja, ja. Vi får smøre det på etterpå. I rommet her, så skal vi ha den rosa. Da må vi være forsiktige med vannet, da. Og også en konsistens der. Den... Jeg tror det skal være litt sånn geléaktig, så jeg tror ikke du skal ha noe mer vann oppi der nå. Ikke, for det er mye pulver som ikke er med. Ja. Så dere har nå fått en sånn konsistens. Ja, da skal du tørke det utover i hele, sånn som jeg gjorde med den andre. Men det er veldig lite. Ja, men det skal bare være tynn, tydeligvis. Det blir ikke så tjukt som de har på bildet her, i hvert fall. Den brune pakka er sojasaus! Neste nå er da den der svarte greia. Ok. Og den skal dras til lengden av det her. Det er sånn merke på pakningen her som vi må måle med. Så å si perfekt. Det var jo ikke noe problem. Ok, og så neste da er... Da skal den grønne i A, og den oransje her skal i B. Tingen er at det var litt lettere å skjønne den her, men samtidig så står det ikke noen... Altså, det vet ikke vi da, for det kan jo hende, men jeg synes ikke det står noe om hvor mye vann som skal oppi og sånn, og det er litt sånn teit. Nå skal vi da ta og suge opp litt av det oransje i den der greia her, og så... Skal vi holde den 3 centimeter over den blå, og dråpe det oppi. Det blir jo bare dråpe i den greia her. Jeg synes ikke det blir rogn. Ikke sånn som det er på bildet. Det skal jo bli... Nei, men samtidig så kan du døtte rundt på den da. Ok, men la oss prøve å sette det sammen da. Hvor mange sushi-biter trenger vi? For det er liksom det viktigste. Det skal kanskje bare bli en av hver... Ja, det tror jeg. Ja, så 3 da. Jo, det var skikkelig ekkelig å ta på. Dette er ikke sånn man former sushi, men sånn kan det være. Det er jo bare å... En ting er sikkert, jeg hadde ikke fått noe jobb på noe sushi-restaurant. Og så skal liksom de her dryppe... Skal vi liksom suge dem opp igjen da, og så ta dem ned på der? Jeg vet ikke om de skal suges gjennom den der greia, men de skal i hvert fall da ligge oppå her. Oh my god! Det gikk! Vi fikk de noe! Altså, de ligger jo ikke noe lenger i kuler. De blander seg jo sammen. Ja da, men vi skjønte poenget. Ja. Skal vi si vi er fornøyde med den, eller? Ja! På da, de her så skal vi da ha en med gul fisk og en med rød fisk. Jeg vil jo tro at det var meningen at de her liksom skulle stivne litt mer, men ok. Jeg er veldig, veldig forsiktig, så har den stivnet litt, men ikke nok til at dette kommer til å gå. Her kommer da det som er laksen. Fun!
Og så det vi kan kalle for torsk da, eller? Og så må vi blande da det som skal være sojasaus. Jeg tenker kanskje vi skal lage en litt sånn tjukk, så kan vi legge en sånn dollop med sojasaus på hver. Og så har vi på litt sojasaus til slutt, for å gjøre det complete. Da skal vi smake på dette. Jeg vil jo si at det her gikk jo mye bedre. Og så lukter det søtere, men vi prøver. Åh nei! Åh nei! Mmm! Altså, det er som å spise sukker. Men det var bedre enn hamburgeren i hvert fall. Jeg likte det. Altså, det smakte godt, men den konsistensen er jo ikke til å overleve engang. Men det her vil jeg jo si gikk mye bedre enn første gangen. Ja. Kanskje hvis vi finner noen flere av disse kitta på internett, så kan vi prøve noen flere, for jeg vet de har en med donuts også. Legg igjen en kommentar og fortell oss hva dere syns om disse type videoer. Det er litt sånn annerledes, litt morsomt. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi. Ha det!